Trude Marstein, dette var sterkt. Nå føler jeg at jeg har levd nesten gjennom Monica sitt liv. Altså det jo, vi følger henne fra hun 13 til 58. Hvorfor valgte du det? Å skrive nesten et helt liv? Det var litt for å skape et helt menneske, et helt liv. Sette henne I så mange situasjoner som mulig, og få henne så nyansert som mulig. Situasjoner fra hun leker på søppelfyllinga som liten, og jobber I reklamebyrå, hun har høner og sau på et tidspunkt. Også I relasjon til alle mennene hun sammen gjennom livet. Og, Ganske mange. Ja, noen. Mer enn meg. og søstrene, kolleger, foreldrene og datteren, Maiken. Ja, litt der å skape et helt liv, og så kan jo, man kan jo ikke ha med alt, men det å da finne de punktene som knytter alt sammen til en helhet, da, sånn at man får følelsen av at det et ordentlig menneske og et ordentlig liv man leser om. Mm. Når jeg leser om Monica, så tenker jeg ofte sånn, åh, hun jo heldigvis verre enn meg, på selvsentrert og dårlig valg, men så I neste sekund så tenker jeg sånn, ah, det jo akkurat som meg, dessverre. Hvis du skal si litt om Monica, hvem hun? Hun ikke et påfallende sympatisk menneske. Hun ganske selvsentrert og hensynsløs, men ikke bare det. Jeg tenker at mest av alt så hun veldig normal. Og det viktig for meg. Det ser jeg som utfordringen med å skrive roman. Det å ta et menneske som ikke skjer noe dramatisk eller spektakulært med, men likevel få dette mennesket til å vekke interesse gjennom sin alminnelighet, da, gjennom en sånn ekstrem tilstedeværelse I virkeligheten. Mm. Og så må jeg da presse henne mot noen grenser da, for likevel å gjøre det, for å gjøre henne utsatt, men ikke slippe henne utenfor de grensene, for da slutter hun å være utsatt, og teksten blir mindre farlig. Mm. Hvis hun altså for gæren eller for kjip eller noe sånt? Ja, da blir det mer, jeg ikke så opptatt av å fortelle sånn fantastisk historier om eksentriske mennesker, så jeg opptatt av den der å gjøre mest mulig ut av minst mulig. Mm. Og det du gjør, som jeg synes helt utrolig, jo å være så ærlig og så rå I forhold til å beskrive liksom, menneskesvakheter og livets vanskelige og fine sider, eller hva jeg skal si. Hvordan det du går inn I det og klarer å se det, altså har du lasersyn mot svakheter, eller hva? Mest alt bruker jeg enormt mye tid. Det har tatt veldig, veldig mange timer å skrive den romanen. Så det det å sette henne, altså se på henne fra alle mulige vinkler, sette henne I forskjellige situasjoner, og skrive I lag på lag. Så jeg tenker vel at min menneskeinnsikt ganske gjennomsnittlig, men at det sånn å bruke det vi alle vet, da. Så etter hvert gled Monica inn I et mønster vi alle kjenner. Og da falt det meg veldig lett å vite hva hun ville si I de forskjellige situasjonene, hvordan hun ville reagere. Lett. Det kan jeg ikke skjønne at det vært, men den ble veldig bra. Tusen takk!